Jeg synes det er litt flaut å starte denne videoen, fordi kjæresten min er i rommet ved siden av, og da tenker jeg alltid litt ekstra på det jeg sier, men jeg skal prøve å la det være. Det er nå onsdags morgen, og klokka er sånn rundt 10. Du vet folk som sier sånn, og i dag våkna jeg meg selv klokka 5:30, så jeg bare sto opp, da er jeg alltid sånn... Hvis jeg våkner meg selv 5:30, og jeg ikke trenger å stå opp for 8, you best believe at jeg sov til 8. Og det er det jeg har gjort i dag. Jeg våkner 5:30, men jeg tenkte, nå komprende jeg sov. Fordi det jeg skal gjøre nå er ganske krevende. Jeg skal nemlig dra og gjøre trappeløp med Karine, og så skal vi trene ute i en park, og hvis vi rekker, så skal vi dra hjem til hun og trene enda mer. Vi har lenge snakket om å bare ha en sånn full treningsdag og motivere hverandre, for det kan jo være jævlig vanskelig å komme i gang når man er alene, sånn når man er 200 ganger bedre. Altså, våren har kommet til Oslo, det er satans fint vær. Det er varmt i lufta. Det er nice. Som dere kanskje kan se eller huske fra tidligere vlogger, så har vi total ryddet klesskapet mitt, der klærne ble gitt bort til veldedighet, og jeg kun har beholdt de tingene som jeg føler at jeg absolutt trenger. Altså de tingene jeg vet at jeg kommer til å bruke og bruke i mange år, og det ga meg bare et helt nytt perspektiv på det med klær, og beholde kun de tingene jeg faktisk liker, men også en ny regel for meg selv, at hver gang jeg kjøper en ting, så skal en annen ting bli gitt bort. Så jeg vil gjerne holde meg til denne mengden med klær. Det gjør at jeg faktisk føler meg mer inspirert. Man skulle tro at mye klær betydde at man bare, ja, hadde mye av på seg, men egentlig blir det motsatt, for man ser den massen med klær, og så er man sånn, hvor skal jeg begynne? Det er literally nesten umulig å få inn en kjole her, eller en, ja. Det er et luksusproblem, jeg vet, men det har vært et kvalmt luksusproblem. Og det har jeg sagt til dere før, at jeg ikke kunne stått innenfor den enorme mengden jeg har hatt. Det har liksom ikke representert den jeg føler jeg er. Nå gjør det det. Og mye mindre shopping på meg fremover, definitivt. Så som dere kan se, så har jeg fortsatt mye klær. Definitivt mest strikkegensere og sånn. Men når det kommer til kjoler, så har jeg beholdt ganske lite. Det er disse, disse og de. Som jeg er klar over er også mye, men veldig lite i sammenligning med det jeg hadde før da. Og jeg trodde liksom jeg skulle beholde mange sånne crazy things. Det har jeg ikke gjort. Det går liksom i hvit og vanlige ting, så har jeg beholdt en litt sånn villere kjole som, hvis jeg noen gang skal noe ekstra spesielt, og det her er en kjole som er arvet av oldemor. Men jo, i dag så skal vi jo trene, og en del av denne videoen her er i samarbeid med I Can I Will. Don't you worry, det her kommer ikke til å være en full reklamevideo. Jeg synes at de er veldig kjedelige å se på selv, men jeg vil gjerne fremheve at jeg er samarbeidspartner med I Can I Will, og derfor har jeg på meg treningsklærne deres. Elsker de, og når jeg fikk det samarbeidet, så var jeg bare sånn, ok, da vil jeg at alle treningsklærne mine også skal være fra I Can I Will, så jeg kan vise dere. Her er da treningsskuffen min. Alle sportsbehovene er tatt vare på er fra I Can I Will. Absolutt alle tightsene er tatt vare på er fra I Can I Will. Alle genserne mine, man kan jo nesten ikke se det, men inni her står logoen til I Can I Will. Altså, I Can I Will, I Can I Will, I Can I Will. Det eneste som jeg har oppi her som ikke er fra I Can I Will, er turklærne mine og tennisklærne mine. Men alt annet er fra I Can I Will. Så ser dere meg i treningsklær forover, så vet dere hvor de kommer fra. Og det er også et helt års åpent kjøp om noen ting ikke skulle passe, så det er jo helt insane. Og jeg vet at det kan være litt sånn risky å kjøpe treningsklær online, og derfor er det gøy å ha det der åpne kjøpmuligheten. Og det som er enda gøyere er at Karina også elsker I Can I Will, så når jeg skulle gjøre dette samarbeidet, så spurte hun om hun også kunne få noen klær derfra. Så i dag så skal vi matche på trening. Her er jo da tightsen. Jeg synes at den er helt sykt nice, fordi at den går høyt opp i livet. Jeg vil gjerne se dere når jeg prater med dere, men den går høyt opp i livet. Samtidig som den er veldig stretchy. Så er det denne hettegenseren da, og en matchende sort sports-BH under. Og I Can I Will har jo en kampanje som heter What's Your Reason? Og hva er altså din grunn til å trene? Og jeg skal være helt ærlig, åpenbart trener jeg jo litt fordi at jeg har lyst til å se sterk ut, jeg har lyst til å se frisk ut, men etter hvert som jeg faktisk har merket hvor mye trening har å si for psyken, så har det der fysiske ved det nesten falt ned i siste rekke. I spesielt det siste året, når alt har vært så kaotisk og uoversiktlig for oss alle, så har trening vært en måte for meg å bare
rett og slett ha det bra med meg selv. Så takk I Can I Will for at dere samarbeidspartner med meg ut 2021. Jeg elsker jo når dere kjøper ting som anbefalt, og jeg får meldinger fra dere som fornøyd, og det var det faktisk en jenta som gjorde etter jeg hadde delt I Can I Will samarbeid siste gang. Da sendte hun melding og sa at hun og mammaen hennes, det synes jeg var veldig søt, hadde benyttet seg av rabattkoden min. De ble veldig, veldig fornøyd med tightsene, at I Can I Will hadde de beste tightsene de hadde prøvd. Og det jeg faktisk enig I, for de sitter så jævlig nice. Dette forresten skoene mine, kjøpt på Løpelabbet. Har to par av de. Som dere ser, tatt vare på veldig lite. Ok, jeg vet fortsatt at det mye, men lite sammenlignet med det jeg hadde. Og da det to par av disse. Helst ikke, jeg får ikke på meg de skoene. Jeg vet ikke om jeg har gått opp en... Altså, det lenge siden jeg jogget. Karine I veldig mye bedre form enn meg når det kommer til akkurat det med jogging. Det I hvert fall sikkert. Dårlig tid. Bye bye, kleskapet. Jeg ganske stolt. Nei, fuck, nå glemte jeg av. Hva skal jeg ha, hva skal jeg ha? Den her. Nå tror jeg at jeg har alt. Må jeg ha solbriller I dag? Her da alle solbrillene mine, men som man kan se, jeg har typ ingenting annet av sånne accessories. Tar disse I dag. Turn down for what? Jeg hadde på meg de her, så sa Karine at jeg ser ut som en Hollywood-kjendis, og det tok jeg til hjertet, og ja. Kommer dere aldri til å glemme, for det var en så fint kompliment. Veldig fornøyd med skapet. Nå ligger jo Kasper sin koffert der og ødelegger litt, men ellers super fornøyd. Ha det, Kasper! Jeg drar nå, ja! Jeg har dårlig tid. Vi ses I kveld, da. Jeg elsker deg. Her by the way, min nye og min første bil, den Porsche Taycan 4S. Jævlig fin, jeg ønsker meg den så lenge. Altså bare det å ha den her nøkkelen sånn, what, turn down for what? Den super kul. Satan. Så sånn her ser den ut inni, den ganske sånn stor og romslig. Og så den liksom det syke taket, man kan velge litt ulike tak I disse bilene, men min har et sånn... Panoramatak. Panoramatak sånn literally, jeg kaster bare ut ord der nå. Jeg vet ikke hva noe av det jeg sier betyr. Men nå må jeg kjappe meg og dra til Karine. Jeg ser på klokka her at jeg skal være der vi skal møtes om cirka 20 minutter. Og jeg burde rekke å kjøpe noe å drikke først. Dette har vært en morgen der jeg bare har gått sånn A til B. Helt sånn... Og jeg har ikke gjort manifestene mine, og det jo en ting som dere vet muy importante for min psykiske helse. Men etter at jeg og Karine har vært og trent, og vi har gjort alle de tingene der, så skal jeg til frisøren, og det ikke en dag for tidlig, fordi jeg begynner å få... Ja, man kan ikke se det nå, for jeg har lagt håret mitt ned med hårspray og gel, men man begynner å se liksom alt av extensions og shit. Jeg kunne jo ha gjort en slags sånn car tour, men jeg vet på en måte ikke hvor mye det å si. Hvis det setter seg en person I dette setet her, så kommer det opp en til skjerm der. Og så det jo masse greier her, og den går sykt fort fra 0 til 100. Det ikke en turbomodell av denne bilen, men den har mange av de turboelementene, så den går sånn rung, og så hører man den lyden. Sykt bra anlegg, sykt deilig å kjøre, og det selvfølgelig en elbil. Jeg ønsker meg den her siden den kom, eller siden det ble annonsert, at den skulle komme, men har ikke turt å kjøpe den fordi at jeg føler på en måte ikke at jeg fortjener å unne meg ting. Men plutselig, sånn forrige uke eller noe sånt, ble jeg sånn, fuck it, jeg vil ha den, jeg gjør det, og jeg har hatt ondt I magen og hjertebank ever since. Men nå den her, og det jeg veldig, veldig glad for. Yay! Siden vi fikk denne bilen, så har jeg typ ikke turt å kjøre den. Det har vært bare Kasper som har gjort. Og han også dritnervøs, åpenbart. Fordi at den så dyr, så man har ikke lyst til å ødelegge noen ting. Men ja, ja. Hvordan gjorde jeg dette igjen? Ok, faen. Jeg slutter å filme nå. Så dreven jeg ikke at jeg kan filme og kjøre. Are you kidding me? Ok, jeg kjører fortsatt, men jeg kan ikke tro at jeg I stedet jeg skulle presentere bilen sa turn down for what? Altså, for jeg synes det litt sånn kleint å skulle presentere noen ting sånn her, for det gir meg veldig sånn vibes av en ekkel person. Altså, for meg, jeg har jobbet veldig hardt I 10 år, og på en måte har egentlig aldri unna meg noen ting som har vært kun til meg. Jeg veldig spandabel, og jeg gir gjerne liksom ferier til venner, eller kjøper dyre gaver til venner, men sjeldent noen ting til meg da. Så jeg synes det var litt kleint egentlig å skulle presentere bilen, og så sier jeg noe så jævlig nerd som turn down for what? Men, nå står jeg på et rødt lys, og nå kan jeg si, det jo helt sykt at jeg har kjøpt det her til meg selv, for
Jeg har spart og spart og jobbet hver dag siden jeg var 16 år, og hadde tro på den jeg er og det jeg vil. Og nå sitter jeg her i denne bilen, og det jeg klarer å si er turn down for what? Beklager. Da var man parkert, og jeg må ringe. Ok, selvfølgelig, når jeg skal filme, så blir denne bilen gjort om til et disco, fordi at den bilen bak meg rykker ut. Jeg skal ringe Karina nå, fordi at jeg har glemt munnbind. Vanligvis er jo det noen ting jeg alltid har på meg, eller har en sånn pakke av i bilen. Men denne bilen er jo ny, så I don't have that. Hei, har du tilfelligvis et ekstra munnbind? Nei. Ok, ja, fordi at jeg har ingen, og så må jeg gjerne inn på butikken for å kjøpe noen ting å drikke. Har du med deg vannflasker? Jeg er i garasjen under St. Hanshaugen Center. Vet du hvor det er? Nei. Ok, see you. Bye. Det er en så surre hår til å se ut. Livets lys her. Tjener det, mannen. Tjener det, mannen. Nå er Karin inne i bilen, obviously. Og vet du hva jeg presterte å si når jeg skulle vise bilen? For jeg var sånn, jeg kom ut av huset, skal jeg filme bilen? Og da synes jeg det er litt sånn klein. Ja. Det gir meg litt sånn, etter faen, Carl Axel vibe. Og så sa jeg sånn, turn down for what? Jeg sa det på, vi kødder jo når vi sier det. Men what? Hvis folk opprik, turn down for what? Nei, sånn vil man jo ikke være dunk. Så planen vår nå er, vi skal løpe i trappe. Karin er også på I Can I Will. Og så, vi er matchy-matchy. Men ok, vi kan jo ta, rabattkoden står jo her en plass i videoen. Og den gir 25% rabatt. Og vi elsker I Can I Will. Elsker. Det er ikke noe vi bare sier. Når vi skulle velge en partner og samarbeide med hele året, så var vi begge sånn, I Can I Will. Ja. Det er den vi vil ha. Og vi fikk... Nå har jeg fått klær, yes. Livet smiler. Altså, fordi de var så fin, så du bildene sendte deg i går. Hun sendte meg bildet i går av seg selv i klærne, og jeg var sånn, fy faen så bra du ser ut. Ja. For det var bare sånn, it hugs you in the right place. Virkelig. Altså, du fikk den rumpa, den midja. Altså, så hvis dere vil ha en tight som bare... Altså, jeg tror at uansett hvordan kroppsfasong du har, så bare former den seg så jævlig bra etter kroppen. Og det er faktisk også en tilbakemelding jeg har fått fra en følger som bruker en annen størrelse enn meg, og hun sa bare sånn, dette er den eneste tightsen som bare liksom, ja, men det var hugs me right. Jeg skal bare ordne parkering, og så går vi i trappen da. Helvete. Det er bleik ut. Ja, hva faen? Jobben din er jo brun. Ja, men jeg tror det er det her lyset, for at dette er kjekte liv. Jeg er brun. Nei, jeg er jo litt brun av da. Ja, jeg tok self-tanned-ups i går da. Ikke. Nei, kjerpings. Her er trappa. Hun synes det er flaut fordi at vi ikke er alene. Dette går bra. 10 ganger opp, 10 ganger ned. Show me your outfit. Daven. Hot, altså. Det er jævlig kaldt ute, så vi må bare... Denne trappa var den lengste trappa jeg har sett. Hva du trodde det var? Jeg trodde det var i en park for det første. Ja. Det var grønt gress rundt, og det var sommer i dag. Men... It's not. Det her er jo... Ja, ja. Ok, vi må bare finne ut hvor vi skal stille kamera. Det var en! En til da. Her blir litt sliten allerede. Ja, hva synes du så langt? Altså, det rann snør fra nesa min, det er veldig skjønt. Hvordan føler du kondisjonen din da, fra 1 til 10? Ganske bra. Ja, for min er faen meg på minus 0. Nei. Halvsiken da. Halvsiken, ja. Si bare takk, gode gud hvis vi har deg kamera, så du kan ta pausa. Jesus. Men nå har vi gjort 3. Traffler. Vi tar 10. Vi tar 10 løping da. Ja, 10 løping. Ja. Det klarer vi. Det klarer vi. Og så tar vi en liten update når vi er ferdige med det her. Ja. Look at that ass! Her blir du flau! It's here, it's huge, and it's real. Noen så har det gitt. Da var det gjort da. 10 stykk. Det gikk bra for henne. Det gikk bra for meg også. Det er bare veldig lenge siden jeg kjent sånn ren kondisjon. Kondisjon. Kortison. Hva faen heter det? Kondisjon. Kondisjon. Og nå skal vi på Smooth Exchange, som vi pleier å gjøre. Belønning. Belønning.
Så yum, yum, give me some. Hvordan er det du kjøper? Acai Cacao Crunch. Og jeg har Lunch Crunch, alltid. Du kan smake hvis du vil. Vi cleaner jo hele tiden, så det er ingen problem. Ja, i helgen var det bra. Hvordan vil du si at livet er da på en skala til fra 1 til 10? I dag, 9. Ser? Mm. Du er nesten alltid på 9. Ja, men altså, hva har vi å klage på? Nei, altså, vi som personer har ingenting å klage på. Nei, det er fint vær. Altså, det været, det gjør jo så mye. Fy faen for en klisjé, men altså, vi var ute i går, det var den første ordentlige vårdagen, og da var vi bare sånn, shit. Det pika. Det pika, og man bare kjente endorfinene i kroppen, og jeg føler at vi som alle andre har jo definitivt hatt utfordringer i år. Altså, vi kjenner jo mange som korona har gått hardt utover, og det gjør jo vondt. Ja, virkelig. Så det her året har man jo bare måttet ta de gledene der man får de. Sier jeg som sitter i en Porsche. Jesus, jeg føler at alt jeg sier nå når jeg sitter i denne bilen blir avskyelig. Fan, jeg klarer ikke å ta sånne økonomiske gleder og bare go with it. Ja, men det må du faktisk. Du fortjener det 100%. Jeg hørte et veldig bra sitat i en podcast. Okay. En prest faktisk som pratet. Mm. Og han sa, God doesn't judge who you pretend to be, he judges who you are. Og det synes jeg var et veldig bra sitat. Mm. Sånn at du kan late som du er snill, du kan late som, men det spiller ingen rolle, for at at the end of the day så handler det om hva du faktisk er. Ja. Men det resonerte bare skikkelig med det sitatet. Det fikk meg til å bare kjenne på noe sånn inni meg da. Sånn, hvem er jeg egentlig? Mm. Jeg er egentlig en snill person? Har jeg egentlig gode intensjoner? Hvis man er helt brutalt ærlig med seg selv, så kan man også komme frem til at man kan lure folk liksom, eller lure seg selv. Nå er jeg inne i en sitatboble, men når jeg og Kasper først ble sammen, så leste vi et sånt sitat som var sånn, work on you for you, and then you work for us, på en måte. Mm. At du må jobbe med deg selv for din del, og da blir det liksom forholdet sterkere da. Ja. Men fra det ene til det andre, vi har jo snakket litt sånn om vi skal starte en podcast sammen. Så da hadde det vært gøy å høre om det er noe dere kunne vært interessert i. Jeg føler at Norge mangler litt sånn enn bare en jentepodd, ja. Som ikke prøver å være noe annet, egentlig. Da vi bare snakker om gøye ting, ja. Og har litt sånn humor, og at man kan bli glad, men inspirert av å høre på det. Mm. Så hvis det er noe dere kunne tenkt dere å ha på øret, så gi oss beskjed. Og vi har tenkt å filme det samtidig. Ja, filme det. Så man kan se det på YouTube, eller man kan høre det på podcast. Ja, at du gjør det litt liksom gøy, og at man har kanskje litt gjester, og at man tar litt den amerikanske greia, at man noen gang typ shotte i studio, ja. Eller at vi gjør det til en skikkelig sånn gøy, empowering, kul greie da. Jeg tror virkelig det kan være skikkelig bra. Jeg tror også det kan være skikkelig bra, så om det er noen ting dere vil, gi oss en tommel opp, for dere blir på en måte de som, litt sånn, der, her får vi gefühlen på om dere vil. Ja, de som er merchekødd. Merchekødd, merchelærdom. Dere må bare lære dere språket vårt. And all between. Men nå skal vi hjem til hun, for at vi tenkte vi skulle gjøre litt sånn treningsøvelser. Altså, hun er jo i så mye bedre form enn meg, sånn at jeg rister i beina mine, liksom. Jeg så det med deg nede, jeg skalv i beina. Ja, men så bra, da. Jeg kan ikke stå i ro, liksom. Bra! Man følte seg litt sånn sporty når man var sånn, nå er vi ute her på morgenen og tar en liten jogg. Så er klokken liksom 11, det er liksom lunsjtid for folk. Ja, ja. Og vi bare, oh, trøtt. Men vi ses hjemme hos ho Karinus. Da blir det et change of outfit. Cheers. Tok du med deg det her som er sånn lomma på? Nei. Åh, den var så god! Den okay. var så god! Da får du vise den. Jeg skal vise den. Og husk rabattkoden SofieLise25 som gir rabatt på alt på I Can I Will. Du kommer faktisk ikke til å angre. Nei. Faktisk ikke. Altså, hun er veldig kresen på treningstøy, for hun har trent siden hun kom ut av livmora. Jeg har bare brukt Lululemon for de som vet hva det er. Og det er sånn, ja. Det koster nesten 1000 kroner for en tights, liksom. Men det her er liksom det samme. Det samme. Ja, faktisk. Det er så bra. Jeg også elsker lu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 l
them for what? Turn them for fucking what? Da vi kom til Karine, så sa hun, det er ganske bomba hjemme hos meg. Jeg tenkte, pizzaen, det er sikkert ikke så mye. Men nå får man se, altså. It's all fun and games until noen tar deg off guard. Jeg visste ikke at vi skulle spise. Hva er det? En spisepinne? Det er jo for det. Oi, ok. Har du fått sponsor, eller? Nei, men det var en jente som sendte det til meg. Åh, så koselig. Altså, er det koselig? Nei, har du fått fanmail? Hun lager sånn Hair Class Norway. Her, hvis noen vil ta screenshot. Ja, altså, jeg elsker jo sånne her. Jeg tror jeg tar den her, for jeg har jo ganske sånn mye hår på grunn av extensions. Nå må sommeren jo bare komme. Må jo bare rydde litt. Vi begge to er veldig kald, fordi at vi har drukket så mye. Altså, hvorfor har jeg zoomet så her mye?
Liker dere at vi bare... Der kom persienna ned, finally. Har du i det hele tatt sett utsikten ut her før? Vi lurer jo på om dere liker når vi bare loker rundt i videoer, sånn som dette. Fordi at det er jo sånn her vi er. Det er dette vi gjør. Men det er jo veldig ofte sånn når man vlogger at det liksom er så jævla sånn stage på en måte. Sånn, halla! Eller, ja, vi er jo... Nå, dere! Nå skjer det! Nå har det skjedd! Det var helt sykt! Men at man bare er sånn som man er, liksom. Ja. I alt dette kaoset. Ja, nå ser man faktisk ikke hvor rotet er. Nå går det jo hardt utover meg, da, skjønner jeg. Så nå skal vi skifte, for at vi skal... Vil jo vise dere litt flere antrekk fra Kanye Will, så... Jeg skal på med en annen hettegenser, og så et sånn... Blått sett som jeg liker. Jeg har ikke manifestert i dag, og da vet du at... Da vet du at jeg blir lei meg. Jeg kan manifestere litt i boka mi. Mens jeg... Rydder. Rydder. Men har du en pen? Jeg har så mye ting oppi her at jeg kunne åpne en nille, liksom. Det er så mye rart oppi her. Jeg har begynt å manifestere at jeg skal gjøre store ting i verden. Da kommer man rydder skjura. Jeg har lyst til å fokusere mer på at jeg vil gjøre fine ting for verden. Så jeg har begynt å manifestere. I will do great things in the world. I will use my power and my platform to create change. Det skriver jeg nå. Fordi at jeg føler at det er lett å på en måte miste litt grep på. And make a change! Ja. Så du er faktisk Michael Jackson der du sitter nå og tror at du skal liksom endre hele verden. Jeg skal! Jeg skal ikke endre hele verden, men dere vet jo mine ting som jeg bryr meg om. Dyr og at kvinner skal bli behandlet likt som menn når det kommer til kropp og seksualitet. Og det er veldig viktig for meg å få noen ting ut av det da. Så det går inn i den lille boka her, som jeg også nå snart har skrevet ut. Så jeg er veldig stolt over at jeg faktisk har kept this going. Det hadde du ikke trodd. Nei, du er faktisk veldig flink. Nå blir det skrivings. Og rydding der i bakgrunnen. Speed it up! Altså, jeg rydder ikke jeg hjemme. Og bare skyv det til et annet hjørne. Og så lå det liksom en truse med blod som jeg hadde tatt av meg på badet. Så tenkte jeg, denne tar jeg skitten tyskurven. Så har jeg for some reason ikke gjort det. Så står jeg på badet med Kasper, så du vet som man ser, man får noe stikk i hjertet, man ser den trusa ligge der i hjørnet, så blir jeg bare sånn, og så bare liksom snur jeg liksom meg og han rundt, og trør oppå den trusa, sånn at han ikke skal se det. Og så klarte jeg å skjule det. Og nå sier jeg det til hele verden på en vlogg. Den er. Irene, ikke den over. Den var for your eyes only. Daven, du rydde fort. 2 minutter etter. Bra jobba. Ja, der. Men nå skal vi gjøre et par øvelser da. Vi gjør sånne par øvelser. Ja, ok, greit. Par øvelser. That will be exciting. Gud, Karine, slutt! Hver gang jeg må slutte å komme hit. Ok, så nå har vi skiftet klær. Tatt på meg en ny tight, også fra I Can I Will. Hette genser fra I Can I Will, og nå skal Karine være coach. Ok, denne genseren er fra I Can I Will, og denne er fra I Can I Will. Altså, se på denne kroppen. Førte! For jeg hadde tenkt å ta tid, så det var ganske bra jobba, ass. Man klarer mer enn man tror. Nå skal vi kopiere yoga-posa. Jeg starter på den. Yoga-posa nummer 1. Ned. Å, fy faen! Så mye! Opp igjen! Jeg har hatt opp! Det var 100 ganger verre enn jeg trodde det skulle være. Ja, ja. Så det var det. Vi kan jo vise våres favorittøvelse.
Så vi har også fått, det her vet jo dere som følger med, at min favorittting hjemme er jo minibands. Det er billig, og det er en helt genial måte å trene på hjemme. Man trener armene sånn her også. Trener armene, trener rumpa. Hvis du er litt kreativ, kan du sikkert trene mage. Så det er forskjellige liksom, volym. Dette er nummer 1, altså da den letteste. Dette er 2. 2, medium, så da går vi for 2. Men sær, om dere ikke har minivan, kjøp det. Og med rabattkoden min blir det veldig billig. Og de varer og de varer. Jeg har minivan, så jeg har de siden jeg gikk på videregående. Ja, jeg har aldri ødelagt minivan. Ok, Karine demonstrerer nå. Opp. Og så tar du ut beina. Det er en superbra øvelse for å få trent rumpa. Verdens mest messy treningsvideo. Så kan du selvfølgelig ha det rundt knærne som dette. Og gjøre fire hydrants. Faen, du er god på de navnene. Og så kan du gjøre, det her vet jeg ikke hva heter det. En annen som er bra, er å gå ned i en squat. Og så liksom pulse da. Det er bra. Og så kan du for eksempel gjøre 10 puls, og så gå opp, ned. Og så gjør det samme på nytt igjen. Helt amazing. Og hvis du vil trene det her med armene, så kan man jo gjøre sånn som vi nettopp nevnte. At du for eksempel tar det rundt håndleddene og gjør ut. Eller så kan du holde på den ene siden og den andre og dra på siden av ryggen. Man kan liksom søke på YouTube trening med minibands. Og så kan du opp liksom, så er det liksom alle øvelsene med minibands. Ja, bare søk workouts with minibands, ta en 10 minutters økt med de her. Det er amazing. Jeg er veldig glad for at du kom inn i mitt liv på den treningsfronten. Jeg har jo alltid likt å trene, men det er fint å ha noen som man altså vil, er så mye sammen at vi kan motivere hverandre liksom. Mm. Jeg føler vi er veldig flinke på liksom pushe hverandre. Ja. Vi sender alltid melding til hverandre på kvelden og bare, har du trent? Ja. Har du trent? Og som regel så ser vi på Pamela Reef. Sånn her ser hun ut. Anbefales sterkt å følge opp på Instagram, for at der legger hun ut sånne ukesplaner hver uke der og sier sånn, på mandag gjør dere disse videoene, på tirsdag gjør dere de, og der kan dere velge utifra nivå, sånn beginner, eller sweaty, eller dance har hun også, hvis du kunne vil danse en hel uke. Vi elsker dansevideoene, og vil spesielt anbefale sånne best of hit workout. Ja, den nyeste. Jeg føler vi må gjøre en artig øvelse til. Skal ta push-ups. Ok. Holy moly! Jeg liker denne genseren. Den er superfin. Men det er en ting som er så nice med alle liksom. De her tingene til Kanye West, det er at jeg synes de har så fint snitt. Tightsene er jo høye i livet, og så de her liksom går akkurat over, så det ser ut som man har lengre ben. Og det er jævlig nice når man først skal bruke penger på treningstøy, at du kan bruke det til hverdags også uten noe problem, liksom. Ja, altså jeg elsker å gå i sånne her. Som tights, liksom. Tights er bare en hatt genser og i kåpa, liksom. I kåpa? Har jeg ever sett deg i kåpa? Jeg har kåpa i dag. Ja, det er første gang jeg har sett deg i kåpa. Jesus, you're exposing me. Ja, men det var jo for at du følte at du måtte skjerpe deg, liksom. Nå venter vi egentlig bare på at klokka skal gå, fordi jeg skal til frisøren. Ja, du har mye mer abs enn meg. Men ja, jeg skal til frisøren, og for at mitt mål, det her vet jo dere, er å få, vent litt, vi bytter posisjon sånn at vi ikke bare sitter og snakker i samme posisjon hele tiden. For mitt mål er jo at jeg har lyst på helt, dere kan se en extension som jeg har som bare stikker ut her. Og det er fordi at nå er det på tide å heise de opp. Men jeg betaler for extensionene mine selv, og det er jo fitte dyrt. Altså det må jeg bare være ærlig på. Når jeg ordnet håret mitt forrige gang og stripet og sette en helt nytt set med extension, så kostet det 10.000. 10.000, og jeg er jo vant til å få sånne her ting sponset, så jeg var sånn, wow. Men da føler man jo litt på det at, hva man liksom anbefaler folk å gjøre, så er det bare sånn jævlig dyrt. Men man tar det som bare sånn, nei, fordi at man får det sponset. Så nå når jeg begynte å betale for det selv, så er jeg sånn mye mer forsiktig. Så vanligvis kunne jeg bytte extensions kanskje sånn hver tredje måned. Nå skal jeg faen meg ha de her i nesten et år, for da orker jeg ikke å betale. Altså, jeg kan jo ikke betale 10.000 for hår hele tiden. Så nå heiser jeg bare opp de jeg har, og prøver heller å ta godt vare på de og kure de, og ja, liksom ikke ta så jævla lett på det, for det snakker om mye penger da. Så målet mitt er i alle fall å få helt blånt hår til kanskje sånn jul. Men jeg bruker i alle fall hair talk extensions, og jeg er super fornøyd med de. Og frisøren går til etter Lotte Myrseth på 27. Super populær frisør. Ja. Virkelig. Jeg visste ikke om hun var liksom før jeg flyttet ut. Ja, altså hun er sånn kjent over hele landet, tror jeg, for hun er så flink. Og derav null spons på meg, for hun she doesn't need it, liksom. Hun er nordlending, det er veldig kult. Hun er nordlending, rå som faen, men jeg ville bare gå til hun da. Ja. Hun er kul. Vi liker hun. Hun er veldig kul.
Så jeg vil i alle fall få blomt hår, men jeg skal være tålmodig denne gangen. For vanligvis har jeg bare et frityrstekte og så. Ja. Men jeg føler meg ikke som meg selv når jeg ikke er blond. Nei, men du er jo på vei. Altså, jeg er jo blond. Men jeg er jo blond uten tvil, men jeg vil jo ha den her platina. Det her er jo gult. Det er blondt. Men vil du egentlig ha litt kaldere hår? Du har jo superkaldt hår. Jeg tror egentlig jeg er fornøyd. Jeg vil bare ha langt hår. Ja, ja. Men nå skal vi chille litt. Karine pleier alltid å vise meg YouTube-videoer og sånn. Så skal jeg til frisøren. Kan jeg komme hjem og ha fint hår? Vi snakkes om litt. Farvel! Arwa. Hun skal bare være med meg inn i bilen og hjelpe meg å ordne noe med lyden. Men nå skal jeg kjøre til frisøren i hvert fall. Du skal vaske og rydde alt det der før din påskeferie. Hvorfor går setet mitt bakover nå? Anyways, så bye bye Karine. Vi ses om 2 uker. We do. Ok, vi ses hos frisøren. Noen timer senere, og jeg er hjemme. Det er egentlig ikke de store forandringene som har skjedd med håret mitt. Lotte bare stripa litt i overhåret mitt, men litt går en lang vei. Der holdt jeg på å si a little goes a long way, men har du ikke merket at ofte sier folk ting på engelsk? Åh, satan, jeg skvatt selv om jeg visste at du skulle komme inn. A little goes a long way. Men har du merket at noen gang sier folk ting på engelsk for at det skal høres ut som en punchline? At man sier sånn, and yeah, I was like, do it girl. Og så har de egentlig sagt, ja, så sa jeg, gjør det. Det høres mer punchy ut når det er på engelsk, men jeg synes egentlig at det bare høres litt dummere ut. Karine fortalte meg at hun hadde tenkt til å trene en gang til i dag, og da ble jeg sånn, men jeg kan jo ikke være noe dårligere enn hun. Det er liksom vår interne konkurranse da. Så jeg skal trene en gang til når Kasper drar ut en liten tur. Og så tenkte jeg at jeg skulle ta litt, ta et bad, og så ta påføring av, påfyll av glød, gradual tan body lotion. Jeg har mensen akkurat nå, og hver gang jeg har det, så bare føler jeg meg mer ekkel enn vanlig, og det har ikke med blodet å gjøre, det har med at jeg føler meg bare mer svett. Og når jeg da i tillegg trener, så skulle jeg gjerne ha badet 2 ganger om dagen. Prøve å få en ny og bedre vane som er at jeg liksom pakker ut fra veska mi når jeg faktisk har vært ute. Åh! Så, da... Skyt meg nå! Nå tar vi en liten unpacking av alt jeg har hatt med meg i dag. Jeg har åpenbart tatt med meg treningsklær, manifestasjonsboka mi, munnbind, Mac-en er alltid med meg når jeg gjør ting, pengebok, naturhårbørste, som faen kostet 1000 kroner, de mest bortkastet 1000 kroner jeg har brukt i mitt liv. Det kan hende det er bra for håret, hva vet jeg, men jeg synes den er ekkel å bruke. Men jeg bruker den for jeg får høre at det er bra. Hårspenne, som jeg fikk av Karine. Tampong. Deodorant, og ja, jeg bruker fortsatt deodorant for herre. Nivea sin Dry Impact. Solbriller. Penn. Øyenbrynsblyant. Lip liner, brynspudder, brynsgel, lipgloss. Jeg har sikkert noe som snus fra 2000 år. Heia, jeg filmer meg selv. Ja, same old, same old. Hvis du kan se meg mitt improviserte kamerastativ. Jeg bare forteller Kasper om at det her er kamerastativet mitt nå. Vannkokeren med peanutsmør oppå. Og her er alle tingene som får meg, Sofie Elise AS, til å gå rundt i løpet av en dag. Og du da, selvfølgelig. Hva heter den dokumentaren som du mente at du burde se i dag? Seaspiracy, eller noe i den nærduren. Jeg synes jeg ikke torte å si det, men jeg tror det er Seaspiracy. Det er en ny dokumentar. Det er i hvert fall en kombinasjon av sea og conspiracy. Jeg er skikkelig enkel for annet. Liksom. Er det det? Jeg også. Ser du at jeg har fanget hår, eller? Ja! Det er med meg, eller? Jo, faktisk. Jeg ser det, ja. Jeg trodde ikke det kom til å være merkbart for en mann som deg. Jeg ser aldri når du har klippt håret, faktisk. Jeg skal klippe meg om 2 dager hos min nye frisør, Amt Miriam. Ja. Så han hver gang han har vært hos frisøren, så jeg har ikke merket det en eneste gang. Nei. Ja, nå fant vi ut hva filmen heter i alle fall. Det var Seaspiracy, den er på Netflix. Greia er at det er en dokumentar om fisk. Og havet, og dyrevern. Der er det tilfellet, ja. Jeg ville vise dere. Man burde definitivt se den uansett. Det er viktig. Ingen av oss har sett den, jeg vet på en måte ish kan det handle om, men man må ha sett den. Og vi tar oss selv og gir litt faen i fisk med jevne mellomrom. Ja.
blir veldig spennende. Å møte seg selv litt i døra, kan man si. Jeg er ikke så veldig høy. Skulle ikke du dra nå? Her har jeg aldri filmet fra før. Poenget mitt i sted før Kasper kom hjem var å si at jeg er en sånn person som bare har masse ting i veska min når jeg drar ut, og så pakker jeg aldri helt ut, så jeg bare drasser med meg ting fra ny destinasjon til ny destinasjon. Altså, jeg vet på at jeg sikkert har noen vesker med typ sånn 10 kroninger fra 2013, eller en gammel snus fra den tiden, liksom. Så jeg kunne aldri gjort en sånn ekte what's in my bag, for da hadde det bare vært så fucking disgusting for alle. Og jeg har fått en ny favorittsaft. Zero Orange and Golden Berry. Turn down på what? Back to business. Det er sånn hva engelsk igjen. Herregud. Nå skal jeg se om jeg husker det uten å åpne. T-skjorte og singletter, gensere, treningstøy, loungewear, undertøy, badetøy, og der borte er det jeans, bukse og så skjørt og skjørt. Jeg vet jo hvordan jeg liker å gjøre det med skiftingen. Jeg liker at det skal gå på 1, 2, 3. Sånn. Ok, så grunnen til at jeg skiftet tøy nå er fordi, som sagt, jeg skal trene litt nede. Og siden jeg synes det blir så sykt varmt, så har jeg et litt enklere antrekk på meg. Også de her klærne her er fra I Can I Will. En litt sånn løs og ledig topp som er perfekt. Du pleier jo alltid å si at du synes jeg ser fint ut denne toppen her. Ja. Faktisk. Ja, ja. Og den shortsen her er fra I Can I Will. Og den også synes jeg sitter helt perfekt. Og så er rabattkoden min, ser dere jo her. Og jeg legger til link i beskrivelsen under med alt av linker og alt sånn hvis dere har lyst til å se noe av det samme. Det er veldig kult at noen ting av de treningsklærne er faktisk laget av helt resirkulerbart materiale. Ok. Vi skal kjøpe noe mat og greier som vi tenkte å bestille litt pad thai. Og ja, nå skal jeg i gang med treninga. På en skala 1-10 var jeg cirka 3 på motivasjon akkurat der nå, men nå føler jeg meg litt mer sånn, ja, oppå en ikke på en 8 i hvert fall, siden jeg har de freshe treningsklærne på meg. Åh, satan! Altså, den ovnen der har stått på alt for lenge nå. Det er kokevarmt i dette huset. Altså, se, så jævlig tilfredsstillende. I hvert fall for meg, altså jeg vet at dette er egentlig ikke det villeste systemet, men for meg er dette et sykt bra system. Men undertøy, det synes jeg er vanskelig å organisere på en bra måte, så om noen av dere har noen tips. Altså, jeg har helt vilt mange sånne her topper. Det er jo ganske organisert her, men truse, hva faen skal man gjøre med det, liksom? Lol. Jeg fikk en sånn her champagne pluss en Porsche champagneholder i går. What is this? Åja. Det var vist også en bukse fra I Can I Will, som jeg tror er Karine sin. Ja, da blir det å kaste de her tingene her fra i dag i skittendøyskurven. Og så kommer jeg i gang med litt trening. Jeg føler at det viktigste når man sliter med motivasjonen til å trene, er å bare tenke at det er ingen, eller svært få, som er født motivert, eller bare er motivert. Jeg tror det er noe man nesten må lære seg å være, eller tvinge seg selv til å være det. Jeg er motivert på ting jeg synes er gøy, men trening er jo ikke gøy når du ikke er i god form. Så det kommer til å suge en god periode. Men nå er jeg inne på vaskerommet, by the way. Her er jeg aldri med dere. Altså, jeg er så lav i denne videoen her. Når jeg skal kaste ting i skittendøyskurven, den står oppe på hylla der, så gjør jeg bare sånn. Kast. Her er da skittendøyskurven. Her er vaskerommet vårt. Ikke sånn ekstremt stolt av dette, det må jeg bare si. Men it is what it is. Folk har sikkert mer rotet til vaskerommet nå, så jeg håper i hvert fall det. Og så har vi liksom vaskemaskinen inni der, så for å komme oss bort dit, så må vi gjøre sånn. Men a blessing in disguise, for der var det et hårstrikk, og det trengte jeg. Og så har vi et lite sånn hjørne her i hjørnet av stua, der vi har diverse treningsutstyr og ting. Og da, venn, der var jeg ferdig å trene etter 30 minutter
armer og rygg. Jeg nyter ikke å trene underveis alltid. Jeg tenker, regner dem ut i hodet hvor lang tid jeg tror det er igjen av treningsvideoen, basert på hvor mange sanger jeg har hørt på, men når jeg er ferdig så er jeg jo sånn, holy moly, det var bra. Så ja, dere vet jo mine planer for kvelden. Det er jo badekar, ta Glød sin Gradual Tanning Lotion, og kanskje jeg tar Glød ansiktsmaske. Og så er det å kose meg med kjæresten min. Og dessuten så er det kvelden nå, så jeg føler at det er på tide å wrap opp denne vloggen her. Husk å sjekke ut I Can I Will med rabattkoden min, så får du trenings... Altså, kamera rister, for jeg er så sliten. Hvis du bruker rabattkoden min, så får du jo treningsklær som du kan ha i mange, mange år, og som vil vare for... Som holder godt, da, til en veldig fin pris. Så sjekk den ut, og jeg har lagt en link med mine favoritter, blant annet de jeg og Karina brukte i denne videoen, rett under her. Så check it out. Så nå skal jeg drikke av denne magiske... La oss si det sånn at til neste video så skal jeg slutte å reagere på det der. Jeg burde bare tenke at det er livet mitt nå, den pipelyden, og... Det var det, dere. Tusen, tusen takk for at dere følger med. Altså, jeg er... ofte veldig positivt overrasket over viewsen jeg får her, fordi jeg vet at det er veldig mange mye større youtuberer som ikke får like mye views som meg, og det tar jeg, ser jeg på som en stor ære, fordi det er, jeg kan si at det fortsatt er nytt for meg, strengt at det er ikke det, men jeg synes fortsatt at det er skummelt å vlogge, men det blir bedre og bedre for hver gang, for jeg synes at publikum mitt på YouTube er så jævla bra. Altså, jeg koser meg alltid mye med å lese kommentarene deres, og trust me, jeg leser hver eneste en, og jeg tror faktisk jeg svarer på hver eneste en. Og den skulle egentlig bare mangle. Jeg bruker mange timer per dag på å svare følgerne mine, fordi noe annet hadde vært rett og slett dårlig gjort, synes jeg. Så jeg ville bare si tusen takk for at dere er her inne. Det betyr veldig mye for meg å få lov til å bli bedre på dette, enn å få lov til å gjøre noen ting jeg synes er utrolig hyggelig og gøy. Så tusen takk for det, og legg gjerne igjen en tommel opp på denne videoen om du synes at det var gøy, om du vil at jeg og Karine skal lage podcast sammen, hva en av de tingene vi har nevnt i denne videoen. Så var det veldig, veldig gøy å henge med dere igjen. Så snakkes vi snart. Dere er fine og fantastiske, og jeg er veldig heldig. Vi snakkes! Dere vet hva det er for noe. I love you. Vi ses neste uke. Ha det! Ok, skal aldri filme og kjøre igjen. Det går jo ikke. Jeg skjønner ikke hvordan folk klarer det. Har de stativ i bilen, eller hva skjer? Veldig irriterende lys her. Hvorfor blir ingenting riktig? Åh, sånn touchlys, og det irriterer vettet av meg. Kasper? Kasper? Hørte du at jeg ropte på deg? Nei. Det var ikke noe spesielt, så det var like greit. Skal du også klare deg?